my neck, my back, my pussy and my crack. Crack. First you gotta put your neck into it. Don't stop, just do it, do it. Then you roll your tongue through the front and to the back. Then they suck it all till I shake and come, nigga. Make sure you keep busting up, nigga. All over my fist, that's good. That's right, give you so much love. My back, my pussy and my crack. First you gotta put your neck into it. Don't stop, just do it, do it. Era um Oh, ficam! What? Rangers. Rangers out. No! Como é que ele tá bem? Destrói o bug, Não é possível, eu sou. It's a mercy. Ah, eu fiquei na top 10, bro. Fiquei na top 10. Tok vi begge? Ja, dritbra. Du ser litt hva. Jeg var på lufta. Han sitter inne. Jeg er 100% sikker på han sitter inne. Okay, du ser det treet som foran deg, 60 meter ned. Rett bak den til høyre, så det en buss som sitter inne. Den sitter der. Nei, ikke den. Nei, høyre. Den har den lenger bak. Det er samme karl, for det er bare én mann. Samme kjønn. Oi! Ja, det er meg. What? Herregud. Oi! Lull! Nei, han kommer inn! Det er meg! Thomas! Du hadde lukket en dør etter deg, jo! Ja, men det var fordi at jeg hadde... Nei, hva? Det er bedre å spre ut den her. Det er jo kommet en gang. Hva? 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 Hva?